Jeg skal være veldig kort. Jeg var veldig glad når du sa dette med hjernen, at det meg. For ellers så begynte jeg å tenke på om min hjerne lurte, kom til å lure på hvor den bodde. Og kanskje den da ville være misfornøyd. Det I hvert fall stor mulighet for det, sikkert. Vi har fått veldig mye god innsikt, I hvert fall har jeg det. Og jeg håper dere har fått det, og kunnskap. Jeg synes vi har fått tatt del I erfaringer fra dere som jobber I tjenesten. Med gode, innovative prosjekter som jeg håper vi I fellesskap kan lære av. Men ikke minst erfaringer fra de som opplever helsetjenesten på kroppen. Det veldig viktig å ta med I arbeidet videre. Vi har lagt frem I dag for første gang en melding til Stortinget om primærhelsetjenesten. Det har ikke vært gjort før. Det sa nok statsråden, men jeg gjentar det. Men noen hovedpunkter, og jeg skal være veldig kort på dem. Vi ønsker å gå fra silotenkning til team, til samlokalisering og samorganisering for å gi bedre kvalitet. Vi ønsker mye større fokus på pasient- og brukerrettigheter og involvering, individuelt tilpasset og forsterket for dem som trenger det mest. Vi ønsker fokus på økt kompetanse på alle nivå, men med vekt på kliniske ferdigheter som skal følges opp av tilpasset utdannings- og kompetanseløft. Et styrket lederskap bygger videre på det gode lederskapet vi har gjennom utdanning og nettverk. Så jeg må sitere et par av dere som har vært oppe her I dag, og jeg synes det var godt sagt fra mange, alle av dere, men jeg synes setningen «Hva kan jeg bidra med utover det jeg skal bidra med?» var en god læresetning å ta med seg. Hvordan kan man tenke at sin egen kompetanse forsterkes gjennom samarbeid på en systematisk måte med andre? Så I fellesskap så ser vi frem til en dugnad, der nå jobben begynner. Vi avhengig av dere, og vi takker dere for innsatsen, og vi ser frem til gode, morsomme løsninger fremover. Så det ikke så innmari lenge til meldingen kommer. Litt underkant av 2 timer, så får dere kaste dere på nettet. Så helt til slutt synes jeg også det var godt sagt at selvbestemmelse et relasjonelt begrep. Det tror jeg vi skal ta med oss som det aller siste. Vel hjem, og takk for nå.